Har du vært på kongsgården? Så har jeg en fette, ja. Som du får se rett på siden av skolen. En som heter Oskar. En som heter Oskar i barnavnet ditt? Ja. Det mange, jeg skjønner. Den heter Oskar. Det kongen han, det. Noen heter Kristian, og noen heter Karl. Så sånn det. Jeg vet ikke. Men vi fikk jo to, det, ja. Det var en mistet skjønner. Ja, det har vi år også. Ja. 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 Gå litt frem, Martin. Ja, det er nisse! Ha det!